Hei, og velkommen tilbake til min kanal her i dag. I dag så er det den 11. desember. 11. desember er det i dag. Så det blir bra. 11. desember i dag. Så da skal jeg åpne luke nummer 11. Og det blir veldig stas. Det er litt grann med. Nå er det jo 11. desember, og nå skal jeg åpne 11. Luke nummer 11. En ny Yatzy-spy. Det var akkurat det jeg ønsket meg til jul, så da slipper jeg bestemme meg for å gjøre det. Tusen takk for at du så på videoen, så snakkes vi den 12. desember, som er i morgen. Ha det!